og hjertelig velkommen tilbake til enda en ny video her på min kanal, og ikke minst til enda en ny episode i serien min, Det Uforklarlige. I dag kommer endelig videoen dere alle har ventet på. Den store Halloween-avslutningen på dette lange Det Uforklarlige-maratonet. Jeg håper dere har vært spente, og som dere sikkert forstår ved hjelp av videoens titel, så skal jeg og min kjære venninne Helen i dag på spøkelsesjakt på Akershus festning. Til dere som har fulgt meg en stund, så vet dere at jeg hadde en video hvor jeg snakket om Norges mest hjemsøkte steder, hvor jeg blant annet tok for meg Akershus festning. For om du ikke allerede visste det, så er faktisk Akershus festning en av Norges mest hjemsøkte steder, om ikke et av verdens mest hjemsøkte steder. Så det jeg tenkte nå er bare å raskt fortelle dere litt om Akershus festning, før vi tar turen i dagens video til Akershus festning, og drar på en liten spøkelsesjakt. Men tenkte bare informere dere litt først, så dere vet hva Akershus festning er, og alt det syke som har skjedd der. Akershus slott og festning er en av de mest betydningsfulle festningene i Norges historie. Denne ble opprinnelig bygget som en middelalders kongeborg med sete for kongens representanter helt tilbake i 1299. Senere ble jo dette til Akershus festning, og på 1800-tallet ble festningen et militært hovedkvarter, og fra 1820 ble det brukt som et fengsel, som på den tiden var Norges strengeste fengsel. Her ble enormt mange fanger henrettet, torturert og drept på helt sinnssyke måter. Og det sies at det er nettopp disse og flere som går igjen på festningen til den dag i dag. De som arbeider på Akershus festning i dag har ved flere anledninger fortalt at de tør hverken å være den første som låser seg inn om morgenen, eller den siste som låser om kvelden. Mange har opplevd viskelyder som visker deg inn i øret. Mange har opplevd skrapelyder langs gangene, eller å bli dyttet av en ukjent kraft i ryggen. Vi har også presise hendelser om hva som har skjedd, som blant annet at arbeiderne tilbake når festningen ble bygget, valgte å begrave en levende hund ved navn Malkanisen inn i slottets vegger for at det skulle bringe lykke til festningen, noe det absolutt ikke gjorde. Det at de begravde denne levende hunden inn i veggen førte til ulykke over hele festningen. I dag er det en gammel myte som sier at om du ser denne hunden, så kommer du ikke til å overleve året. Og man kan fremdeles til en dag i dag høre bjeffing og ul fra kjellergangene. Det er også viktig å si at det med denne myten, at om du ser den, så overlever du ikke året. Det er flere som hevder å ha sett den spøkelseshunden, og det gikk helt fint med dem, så det er bare en gammel folkemyte. Det blir også fortalt om skjebnen til en stakkars kammerpike, som var kammerpiken til dronning Margrethe den første. Margrethe den første regjerte over Danmark, Norge og Sverige. Hun var ofte på Akershus festning, der da trolig en av hennes kammerpiker sultet ihjel en kald vintersnatt. I dag forteller flere at de har sett kammerpiken i noe som heter Margareta-salen i Akershus festning, der hun skrider frem fra mørket uten ansikt. I tillegg til disse mange uhyggelige hendelsene, så er det også flere spesifikke hendelser, som at noe av det mest kjente du kan høre fra festningen er et desperat hyl. Et veldig, veldig lyst hyl i det fjerne, som er helt uforklarlig. Du vet ikke hvor det kommer fra. Dette hylet skal visstnok komme fra Knutstårnet inni Akershus festning, og bakhistorien til dette hylet er det at det var en ved navn Knut Alfsson, som var en av kongens menn på Akershus festning på slutten av 1400-tallet. Etter å ha mistet jobben i 1502, samlet han en bondehær, og dette ble da den eneste hæren som noensinne i historien har lyktes med et angrep mot festningen. Knut tok da tilbake makten på Akershus festning, men da sendte kongen sine beste menn for å ta livet av han. De klarte å lure han i en felle, og Knuts kropp ble murt i en av tårnets vegger for å råtne. Dette er da grunnen til at man fremdeles til den dag i dag kan høre skrik fra Knutstårnet. For dette er skriket fra natten han ble drept. I tillegg til alle disse forferdelige skjebnene, så er det også så sinnssykt mange andre grusomme historier som involverer halshugging, hevngjerrighet, opprør og enda flere syke henrettelser. Det er ikke rart at hele denne festningen er et sinnssykt hjemsøkt sted. Og en ting jeg ikke visste personlig, men som jeg fikk vite for noen dager siden, er at alle konger og dronninger opp gjennom tidene er begravet i kjelleren i Akershus festning. Så altså, tenk alle menneskene som har dødd, som er begravet, som
Herregud, det er ikke rart det er mange hvileløse ånder der. Så jeg håper at dere er klare for å være med meg og Helen på en spøkelsesjakt denne Halloween-natta her. Og at dere også er klare for å kjenne på den paranormale følelsen tett på kroppen nok en gang. Så jeg håper dere er klare for dagens video. Ok, da har jeg kommet meg frem til Oslo. Jeg har møtt Helen. Og vi skal nå på spøkelsesjakt på Akershus festning. Jeg gruer meg. Ja, du er ikke så veldig gira på det her. Jeg er ikke gira, jeg hater. Altså, jeg tror på unnaturlige ting. Ja, jeg også, bare vann. Så jeg blir livredd på ekte, så det kommer til å bli grining, for å si det sånn. Ja. Og nå, som dere ser, så har det begynt å bli mørkt. Da jeg dro hjemmefra i stad, så var det jo lyse dagen. Jeg stressa jo null, men når jeg ser opp på den festninga nå, og det begynner å bli dritmørkt, og ja, den svære månen, og jeg vet hvor sjukt mye grusomt som har skjedd på denne festninga. Altså, jeg vet ingenting enda. Ingenting. Nei. Så jeg skal fortelle Helen litt sånn der når vi vandrer rundt her, men jeg har ikke googlet engang. Nei. Nei. Trust me, det har skjedd jækla mye sjukt på denne festninga. Og det er ikke rart, for å si det sånn, at det er paranormal aktivitet her. Nei. Så da kan vi vel egentlig bare gå opp til festninga og begynne å starte vår jakt på denne Halloween-spesialen. Kjør da! Nei. Jeg får helt panikk for å få ut frykt. Ja, men sånn helt seriøst, altså, når jeg satt og leste hjemme i går. Ble du redd? Jo. Alt som skjedde. Jeg flerer en større pingel enn deg. Ja, men alt som har skjedd. Altså, jeg har overnatta i et hjemsøkt hus. Du er gæren, det hadde jeg aldri gjort. Ja, bursen går i 100. Så da er det bare å ta turen da. Shit, og nå går sola ned, og ghost hour is about to begin. Det blir så mørkt om dagen nå. Ja, hva gitt det? Og festninga er jo stengt. Ja. Ja, må nesten bryte oss inn da. Er det liksom inngangen? Jeg vet da faen. Skal vi gå bort dit? Fordi det ser litt skummelt ut. Asj, ja, ok. Ok, vi har funnet inngangen nå. Ja. Vi er rett her borte, tror vi da. Ja. Det er jo egentlig stengt her. Vi vet liksom ikke helt om vi kommer oss inn. Nei. Men da får vi jo som sagt bare bryte oss inn da. Ja. Rett og slett. Vi prøver å finne en vei. Alt for paranormal aktivitet, gutta. Ja, ja, ja. Fy fader, tenk om vi ikke kommer oss ut igjen. Og så må vi bli. Nei, nei, nei. Sove her. Ja. Det hadde jeg ikke gjort. Månen er fin, da. Ja, den er ikke fullt av fin, du. Når det blir beknet her, og fullmåne, det er bra. Nå er jeg redd. Hva sier det om ting? Fullmåne, er ikke det noe sånn? Det er noe varulver og paranormal ordentlig. Ja, typisk at vi møter på et spøkelse akkurat i dag, fordi det er fullmåne akkurat i dag. Helt seriøst. Hva er det nå? Jeg er redd. Ja, for du vet alt som har skjedd. Jeg vet alt som har skjedd der, og jeg har fortalt dere det. Men Helen vet ingenting. Jeg vet ikke, så jeg skal snart finne det ut. Uffa meg. Du, jeg er redd, ja. Jeg også. Faen. Du, til venstre, jeg lover at du skrudde nettopp på seg lyset. Jeg lover ikke det. Ja, men nå tuller jeg. Jeg lover ikke det. Hva faen skjer? Vent da, se på det. Hva faen skjer? Det der med liten sprekk. I? Det som er sånn halvgult, liksom, og så ser man det fin. Ser vi et menneske nå, så driter jeg i buksa. Ja, det gjør jeg jo. Å fy faen, hva var det du så? Jeg så at lyset skrudde seg på. Eller et eller annet sånt, jeg så i siden at det flimret, enten så snudde seg på, eller så flimret det to ganger. Ok dere, så da er vi inne på festinga, og vi har allerede opplevd noe. Et lys som dere så, slo seg på helt random. Og rakk du å skru på kamera? Det som, nei, for hun hylte, skjønner dere. Ja, da var det rett opp med kamera. Unnskyld. Det som er fælt med det her, er at ser du at det er jævlig dårlig fokus? Ja. Og det er jo tegnet. Det er det første tegnet man alltid merker. At kamera ikke vil fokusere. Ikke tull. Nei, jeg tuller ikke engang. Det merket vi hus til mormor. Se opp på det vinduet der. Nei, nei, jeg orker ikke. Nå, Se opp på det vinduet der. Hva da? Se opp på det vinduet der. Det mørke vinduet der. Ja. Nei, nå er jeg faktisk... Hjelp oss! Vi fortsetter, dere. Vi fortsetter jakta. Sola går fortsatt ned, men we will be here till tonight. Så det her er jo creepy as fuck, liksom. Det er jo ikke en hyggelig stemning, for å si det sånn. Vet du hva som foregår her nå?
hva som skjer her nå. Ja, eller hva det blir brukt som. Ja. Det vet jeg faktisk ikke. Det er på den creepy banden der, men det er creepy lyset. Asj, jeg vet. Og så bare hadde det stått en sånn The Grudge der, liksom. Som dere ser, så er vi nå på festningen. Og vi tenker nå å bevege oss oppover. Ja, vi vet at det er noen porter som er stengt her, så vi må bare på en eller annen måte prøve å komme oss inn på liksom selve festningen. Men trust me, you guys, det har skjedd mye paranormalt i disse byggene også. Ok, jeg møtte jo for litt siden en som har jobbet på Akershus festning i sånn 40 år. Fy faen. Og da spurte jeg, har du noen gang opplevd noe? Og så svaret han ga var liksom, alle har det. Og han er en seriøs type i 70-årene, liksom. Så jeg tror ikke han ville vite om det heller. Ok, nå er vi her. Nå er vi inne. Nå er vi inne, dere. Nå er vi, faen meg, inne. Happy Halloween, sier jeg bare. Her tilbringer vi vår Halloween-kveld i hjemsøkte Akershus-festen. Jeg vet ikke hvor smart det er, egentlig. Du vet at... Jeg også. Men du vet at det her er kanskje ikke bare Norges mest hjemsøkte sted, men det er et av verdens mest hjemsøkte steder. Hæ? Ja, ja. Verdens mest hjemme. Ja, for det har skjedd så mye sykt her at du aner ikke engang. Hva da? Jeg skal fortelle deg. Ok, så det er jo jævlig fint her da. Men... Åh... Åh, creepy er det også, ass. Men jeg føler... Kanskje vi kan gå opp der? Ja, det kan vi gjøre. Ja. Vet du hva jeg så for meg nå? At vi steller oss der for å skitte ut av det Oslofjorden, og så kommer det noen og dytter oss ned. Ja, men du vet at det er en av tingene som har skjedd her. Nei. Nei. Da, jeg skal ikke ut på den kanten. Nei, men du vet at det er en av tingene som har skjedd her. At folk blir litt dyttet, liksom. Av en usynlig skikkelse, liksom. Men dyttet hvor? Dytter dem ned trappa, inn i bygget. De kan dytte dem utenfor. Altså, noe pusher deg som faen, fordi de vil ha deg ut. En ting som er jævlig ekkelt, er at det, med sånne der Ouija board-videoer, hvor folk er spiritisme, ja, så begynner de å fosple neseblod. Og du kjente nettopp? Jeg føler at jeg skal begynne å blø neseblod nå, liksom. Ok. Jeg føler forløpig ikke mye annet enn at jeg er redd, men... Ja, jeg er liksom... Faen, ass, jeg føler... Mener du det? Det er jævlig rart, liksom. Mener du det? Ja, jeg mener det. Helt dønn seriøst, liksom. At du føler seg som... Jeg føler seg som jeg blø bak i halsen, liksom. Hæ? Ja. Ok, vi står ved festningen, og vårt mission er å komme opp der. Mm. Men alle porter er jo stengt. Vi må inn. Og så bare tenk å runde hjørnet her, og så står det noe der. Åh, fy faen. Ok, du, nå er den helt blurry. Nei. Altså, Helene, man ser deg ikke engang. Man ser deg ikke engang. Ja, men tenk om jeg blir possessed eller noe. Du, lukt er sånn gammel lukt, liksom. Sånn kjellelukt. Å, herregud. Nei, å, Gud. Altså, du, den lukta der. Fordi den er så lydelåst, jeg tør ikke. Den lukta der. Lukt nå, lukt. Det lukter som i kjelleren til mor og mor og mor. Ok. Skal jeg prøve? Ja, sjekk her da, fy faen. Skal vi dra? Tenk om vi kommer til den... Nei. Du, det kan hende at den ikke er låst. Ja. Du ser ikke sånn. Åh, så det lukter. Åh, herregud. Nei. Føler du at dørhåndtaket har sunket? Ja, jeg også. Jeg ser det. Ser du det? Åh, faen! Det synker. Åh, herregud! Det synker. Ser du det? Kamera vil ikke fokusere. Hæ? Er det så dårlig nå? Ja, du skal se hvordan det faktisk har vært hele tiden. Altså, ok. Ok, dere. Det som skjedde nå, er vi står ved en sånn
bod som går til under festningen, liksom. Og håndtaket var som et vanlig håndtak. Og nå er det som at noen har dratt det ned, og vi har ikke rørt det, liksom. Vi må gå mot, vi må vise dem. Ja, ok. Se, det ser ut som du fortsatt trekker seg nedover. Det trekker seg nedover, det er som at noen ligger ut, liksom. Fy faen, jeg kaster opp hvis noen drar i okay, det håndtaket hardt nå. Er det det at det høres ut som noen skriker? Helene, ikke si at du sa det der! Ikke si at du sa det der! Jo, jeg hørte det! Sånn dritlig skriking, ikke sant? Nå begynner jeg å gråte! Seriøst, jeg tårer øya! Helene, ikke si at du sa det! Jeg har ikke fortalt Helene noen ting! Ikke, jeg kaster opp, nå går vi! Ikke! Jeg klarer ikke! Er det noe? Jeg seriøst lover, jeg har ikke fortalt deg. Jeg lover, jeg har ikke googlet, jeg har ikke peiling, liksom. Og Helene sa nettopp at hun hørte skrik, og jeg kunne høre, liksom, sånn svagt, sånn der. Langt vekk, ja. Drithøy skriking, sånn pitcha skriking. Å herregud, altså. Kameraet mitt gjør aldri sånn her. Nå er det sånn, nå ser vi oss ikke engang. Nei. Ok. Vi må bare deale med at det er blurry, fordi det er åndelig aktivitet, liksom. Men ok. Du sa at du hørte et skrik. Og det er en av tingene som er kjent for festningen. Et skrik? At folk hører skrik? At folk hører skrik. For det som skjedde, det er noe som heter Knutstårnet her. Ja. Som ligger innenfor disse veggene her. Du sa du hørte det ganske langt unna. Det er fordi Knutstårnet er på andre siden av festningen. Ja. Men det er kjent for det stedet her, at du hører et hyl, et uforklarlig hyl, som ingen vet hvor det kommer fra. Og jeg er helt skjelvende. Altså, du har skikkelig følelse av det? Ja, men det er altså, helt seriøst, det er jævlig ekkelt, liksom. Men det var en som het Knut her. Ja. Du vet at denne festningen har eksistert siden 1299? Hæ? Den har eksistert i 700 år. Og en av tingene som skjedde, det var at det var en som het Knut. Det er en hel historie bak han, som jeg har fortalt på denne videoen. Han klarte å på en måte ta ved makten til kongen her, da. Ja. Men så etter et par år, så prøvde kongen å ta tilbake makten. Og det som da skjedde, var at kongen gjorde alt da for å ta han og drepe han. Så han ble innelåst i... Han ble murt inn i veggen. Over to dager, den første dagen, ble han murt inne, og han hylte og hylte og hylte. Og den siste dagen døde han. Og det kan man fremdeles høre til den dag i dag, at han skriker inni veggene i Knutstårnet. Æsj! Hei, men hvorfor hørte jeg det her da? Hørte du? Var det derfor jeg... du sa sånn, hører du det? Ja! For jeg hørte en jævla weird lyd, og så fortalte du og beskrev det som et hyl, og da skjønte jeg, oi faen! Jeg må skru på lydløs, men hvorfor? Ok, dere. Første. En. Kamera fucker seg til, sånn som hos mormor. Og vi har fucking hørt hylet fra Knutstårnet. Og det er ikke, altså, dere skjønner ikke hvor sykt det er, liksom. Fordi jeg vet liksom ingenting. Jeg har ikke lest noe om Akershus-festning i det hele tatt. Og jeg hørte et hyl, og jeg sa det før Victoria en gang sa at ja, hun hørte et hyl. Ja. Det er så blurry, liksom. Fortsatt? Det er verre enn i huset i mormor og bestefar, liksom. Det er ting som, å fy faen, det går ikke, altså, det er ikke fokus at all. Nå fokuserer det. Det er en ting som jeg må si. Ja. Det der borte, den døra, er jo en underjordisk gang til festningen. Ja. Og da denne festningen ble bygd, så det dem som bygde festningen gjorde, var å begrave en levende hund. Hæ? Inni veggen. Fordi de trodde at det kom til å bety lykke. Noe det absolutt ikke gjorde. Og det sies at man fremdeles kan se den hunden her til den dag i dag, og at den uler i de underjordiske tunnelene. Ja. Ok, hørte du? Det der var trikken, men hørte du det som gikk forbi akkurat?
akkurat nå når du sa Ule og var sånn... Det der som hørte... Ja! Det som er at som sagt hun ble begravet levende i veggen, men det førte bare til syk ulykke for hele festningen. Og greia er at en myte sier at om du ser hunden, så kommer du ikke til å overleve året. Nei, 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 nei. Ja, det er helt sykt. Det er helt sykt. Men vi ser ikke hunden. Vi ser ikke hunden. Nei. Men igjen, det var noen som sa at ja, jeg har sett den spøkelseshunden, men det gikk helt fint med meg, liksom. Ok. Ok, så nå har vi bestemt oss for å ta i dørhåndtaket som leder til den underjordiske tunnelen. Vi vet ikke om døra er åpen, men om den er det, så... Jeg så kommer jeg til å bli redd. Ja, jeg føler hver gang jeg ser på det dørhåndtaket, så går det litt og litt. Ser du det? Eller sånn? Lys med spøkelsen. Ok. Skal vi ta i det? Ja. Skal vi gjøre det sammen? Skal vi sjekke om den er låst først? Tenk om den bare hadde braset opp nå. Den er låst. Den er låst, ja, man ser det der. Men vi kan prøve å ta den, da. Redd for at om vi tomper nå, så bringer det ulykke. Ok, vi respekterer dere. Vi respekterer dere også. Det er veldig rart, men jeg føler jeg ser sånne liksom lysglimt. Som bare... Det er veldig, veldig rart. Oi, det gjør jeg også, når du sier det. Ja. Ok, vi går videre inn i festningen nå. Føler du gassen? Jeg hører det. Men vet du hva? Jeg tror det der er Knutstårnet. Det høye tårnet der. Faen, hvordan kommer vi oss inn? Nå ser jeg et ansikt snart, liksom. Herregud. Dette er dritekkelt. Men skal vi prøve å... Håper ikke jeg blir prosess nå? Nei, det gjør det ikke. Går det ikke? Fader. Hva skjedde nå? Se på det vinduet der. Ja, hvor ble det sånn svart på den ene siden? Det vinduet. Ser du det rett frem der? Å, herregud. Det ble sånn svart på den ene siden. Hørte du det? Ja. Det var sånn dykt. Å, herregud. Nå ser man ikke engang vinduet. Du har ikke vært nær den der? Hæ? Hva da? Se den beveger på seg. Ser du ikke det? Å, herregud. Ser du det? Jeg ser det, jeg ser det, jeg ser det, jeg ser det, jeg ser det. Å, herregud, å, herregud, å, herregud. Det henger ditt vann! Men vet du hva som er? Vet du hva som er? Akershus festning var Norges strengeste fengsel. Akershus festning var Norges strengste fengsel. Og det, tenk, hørte det, hørte det, hørte det. Hørte det, hørte det. Men det er ingen i bussen. Døra er ikke åpen, se! Ja, men se, det er som fanghjul. Er det fanghjul? Det er som fanghjul. Å, herregud! Se inn! Se inn! Se inn! Se inn! Se inn her, det er det mest creepy jeg har sett i mitt liv. Tenk om vi bare hadde sett et menneske der nede nå. Herregud. Hva er det her? Hva er det Akershus festning egentlig er? Hva er det Akershus? Hva er det Akershus? Vet du hva det ser ut som? Hæ? Hva da? Det ser ut som en sånne laboratorium. Jeg vet det, jeg vet det. Se her. Fyre mye sånn ung her. Jeg vet. Tenk om det hadde kommet noen og gått rett foran nå. Å, jeg vet det. Jeg vet. Å, jeg blir uggen jeg nå. Ja, det er det, ja. Ok, jeg må bare si det her raskt. Der er Knutstårnet. Akershus festning var tidligere Norges aller, aller strengeste fengsel, som jeg sa til dere. Med masse henrettelser, masse tortur. Det ser ut som en torturkjeller. Skikkelig også. Og det er borte ved hele, liksom. Det er som fengsel. Fangehull. Men det er egentlig sjukt da, at de har vinduer som man kan se. Jeg vet det. Inn. Ok, så nå er vi liksom inne, og det er en skikkelig creepy stemning her. Altså, det er mørke vinduer som i skrekkfilmer, liksom. Og sånn hvitt lys, sånn helt hvitt lys. Helt hvitt lys. Det ser så skummelt ut. Vi er jo på hele festningsområdet nå. Og vi får ikke gått inn i noen av byggene. Men trust me, jeg føler den aktiviteten på nært hold allikevel, for å si det sånn. Det er for kameraet ditt også, for å si det sånn. I know. Altså, jeg har skikkelig trykkende vond følelse i hodet. Har du det? Ja, på den ene siden av hodet. Det har jeg sagt hele kveld, at jeg har skikkelig vond i magen når vi kommer inn. Jeg vet det. Det er jævlig guffent. Se der. Åh, nå har jeg skikkelig vond i hodet, liksom. Har du det? Ja, jeg har dritvond i hodet. Fy faen. Fy faen, se på de byggene her.
Åh, fy faen, kom hit. Hva? Det ser ut som noen står i trappa der. Åh, fy faen, to bein. Ja, to bein. Hallo, jeg ser det. Åh, herregud, du ser det. Og så armene som bare står der. Ja. Det er noen som står der. Dette her blir sikkert en messy ass vlogg for dere, men dere får bare henge på denne spøkelsesjakta. Fordi vi ser, hører, opplever. Det er jævlig mye sykt her. Og det er skikkelig skummelt. Jeg er skikkelig dritredd på ekte. Det er sent, det er mørkt, det er ikke en sjel her. Fy faen. Nå føler vi har sett noen. Vi har hørt hyl fra Knutstårnet. Ja. Altså, pulsen min, den... Ja, men se på byggene rundt her! Se på det vinduet der. Det høres ut som noen går. Ja, det høres ut som noen går i bladene, ikke sant? Å, fy faen. Jeg bygger ikke mer! Det høres ut som... Å, fy fader! At noen kom nærmere oss, liksom. Vet du hva det hørtes ut som? Hva da? Det hørtes ut som om noen... Sånn her. Jeg vet det. Og jeg håper så jævlig at jeg blir fanget opp på kamera. Jeg tør du å sitte og redigere det da? Nei, jeg kommer ikke til å tørre å redigere det her at all. Ja, men altså, det her området, siden 1299. Det har vært så mange henrettelser, så mye tortur. Det er ikke rart at det er liksom... Å, fy faen. Det er ikke rart det er hvileløs åndre her. Hørte du det? Jeg hørte det før det begynte å... Så du det? Du kommer til å se det når du redigerer. Så hører jeg sånn et sekund før det begynte å... Kødder du? Nei! Å, fy faen. Men jeg har skikkelig nødvendig følelse. Du har det? Ja, veldig. Men om du har en dårlig følelse, så er det ikke riktig å fortsette. Da må vi bare avbryte. Men det er sikkert bare fordi at jeg er dritredd, men det er sånn... Jeg er så kvalm, eller sånn der uggen, sånn der, jeg har heller ikke en god følelse. Nei. Det er liksom, det er bekmørt ute. Jeg skjønner ikke at du tar det her. Nei, jeg vet ikke. Ja, det er fortsatt ute av fokus, ass. Er det det? Se på de tomme gatene her. Og vi går på spøkelsesjakt. Ja. Altså, seriøst gutta, dere som ser på denne videoen, dere må si til oss om dere har sett noe som ikke vi er... Ja, skriv det i kommentarfeltet hvis dere har sett noe bak oss eller noe sånt som ikke Victoria har sett i redigeringen. Ja, vær så snill, do that. Nå fikk jeg fucking historie, jeg også. Ja, hvorfor blir du så følsom? Jeg vet ikke. Det er som at liksom... Tenk hvor mye trist det er som har skjedd der da. Tenk om jeg liksom føler de følelsene. Fordi jeg blir sånn, jeg får tårer og sånn. Du virker som du har grått flere ganger. Ja. Det er rart at mamma kan kjenne... Ja, men det er jo det de sier da. Se det vinduet der. Stå her med meg. Se opp på vinduet nå. Se på kamera. Bak deg. Å, fy faen. Skal vi ta bildet opp i vinduet og se om vi ser noe? Ja, jeg vil ikke se på det bildet etterpå. Nei, ikke heller. Jeg hater det. Nå er jeg skikkelig... Hørte du det borre? Ja, nå er jeg skikkelig kvalm. Ok, se her. Hva faen er det her? Det ser ut som vi går ned i en fanghjule. Hva faen er det ned her? Hva er den lille firkanten der? Tenk om det hadde gått an å gå inn der. Ja, det er fort. Det er fort. Det er en liten dør. Hæ? Er du seriøs? Kanskje det er en sånn... Ok. Nå skal vi gå inn en sånn skjult gang. I festningen. Se i taket. Gud, den klokka! Ok, kom. Se her. Se den porten åpen til. Å, herregud. Nei, vi kan ikke gjøre det. Hva er det her? Vi kan ikke gjøre det her. Lys inn. Det er en hule. Lys inn, det er en hule. Hørte du det? Ok, vi prøver å gå litt her. Ok, lys inn. Vi må se hvor dyp den hule er. Men jeg tør ikke å gå og tenke om jeg ser et fjes eller noe. Altså, den hula der er dritdyp. Å, fy faen, hva er det her? Altså, skal vi prøve å gå litt nærmere?
hørte du det? Hørte du det? Hørte du det? Herregud, ja, ja, ja. Å, herregud. Å, herregud, hva er det her? Ok, skal vi prøve? Jeg hørte det. Fy faen. Du vet at nå, dette her er slutten av en skrekkfilm. Nå jeg vet. Nå liksom, med de klokkene i bakgrunnen. Vi har nå funnet en jævlig creepy hule midt inni her. Vi hører lyder fra den. Vi tør faen ikke gå inn. Den er dritdyp. Det er som en hemmelig gang, liksom. Mm. Skal vi prøve å gå litt inn igjen? Ja, vi må gå nærmere. Okay. Vent da, vent da. Hå! Nei, vent da. Ok, vi driter i lyden. Kom igjen, kom igjen, kom igjen. Det er noe inni der, det er noe inni der, det er noe inni der, det er noe inni der. Og det er noe inni der, det er noe inni der. Vi prøver å gå litt inn. Hula! Hva? Hva? Å, fy faen, løp! Hva? Hva?